Hey, velkommen til løsningsforslag på høgskoleprøve 2019 høstterminen propass 1. Vi skal gå gjennom nok-delen. Jeg har gått gjennom x, uz og kva-delen, men det var som propass 1,1 eller 1,2. Anyway, vi begynner. Skal til 23. Alright, vi har kommet nå. Så, vi kan bruke denne farge og se hva skal vi finne da. Vi har rød, grøn, blå og hvit og svart. Og vi har også lapp, de har lapp, disse lappene har nummer også. 1, 2, 3, 4, 5. Vi vet ikke hvilken av dem har hvilket nummer da. Så vi skal finne røde. Røde har hvilket nummer. Alright? Da begynner med 1. På hvite lappet står 3. Ok. Den grønne lappen ligger inntil, til røda. Det betyr den er røda, grønne, røda en sånn, eller røda, grønne sånn. Ok. Hva med den blå lappen ligger inntil svarte lappen? Blå er slik, eller svart sånn. Ok, nå kan vi tenke nå. Hva vi har? Vi har en, to, tre, fire og fem, ok? Den står, tre skal være hvit. Nice. Ja, jeg kan anta den kan være slik da. Grønne her, røde her, blå her, svarte her. Akkurat samme ting jeg kan bare tenke da. Nei. Vi kan nå tenke den er grønne. Ok. Og den er rød. Og det blå blir her. Ser dere? Røde er 2 her. Og så røde er 5 her. Så den løser ikke. Vi går til neste. Alright, nummer 2. Svarte lappen er 5. Ok. Nummer på den grønne lappen er lengre lower enn den røde. Røde betyr større enn grønne. Nummer på den grønne lappen er lengre enn nummer på den grønne. Ok. Så det blir slik, hva har vi? Har vi ingenting mer? 1, 2, 3, 4 og 5. Ok, svarte skal være her. Røde skal være den større enn grønne, og da blir hvit her og blå her. Her røde blir 3, men hvis jeg antar noe sånn, røde kommer hit. Grønne her og hvite sånn, og røde blir nå 1. Den løser ikke heller. Vi skal se begge to løser den eller ikke. Alright. Da skal vi se. Vi har 1, 2, 3, 4 og 5. 5 var svart, hvit var 3. Ok. Nå skal vi se. GR, RG og BC, alright? RG skal være større enn G da. Derfor vi velger, men den skal være inntil med hverandre. Så jeg velger nå her B da, fordi den må være inntil med hverandre B. BC, ok? Nice. Men røde skal være større enn
G da debetür röda komerhit o G bilir her. Har vi andre mulighet? Nej. De kan byttes, men det påvirker ikke röda da. Så röda får svaret som 2 da. Begge 2 man kan løse det, så svaret blir C. Alright, vi går til neste. Ska vi se, vi har disse tallene, alright. Sånn. Og vi ska finne hvilken er nærmest til 0. Nærmest til 0. Ok. B er lik minus 3. Hvis den er sånn. C og D. Ok. Jeg kan anta den er som en minus 4. Den kan bli 0 og 1. Da nærmest blir C. Hvis jeg antar den er minus 4 fremdeles, den er 3, minus 3, og den er 1, da den er 0, da denne gangen, ser dere, denne gangen, det er det som er 0, eller nærmest. Så man, den løser ikke da. Vi kan se på andre. Det den 3, ok? A, B, C og D er 3. Hvis den er 3, den kan være for eksempel 2, den kan være 1, den kan være 0. Ok? Så A er 0. Men jeg kan også ha som den er 1, den er 0 og den er minus 1. Nå det blir B som en 0, ikke sant? Det løser ikke heller. Så vi går til 1 pluss 2. Kan den løse det? Vi har A, B, C og D. D var 3, B var minus 3, ok? C og A. Ser dere, A kan ikke være mer enn minus 3, så det blir største minus 4. Og C blir mellom minus 2, minus 1, 0, 1 og 2. Som dere ser, C blir nå nærmest til 3, 0 da. Så nærmest til 0 er C nå. Dere ser. Begge 2 løser. Begge 2, yes, det kan løses. Svarer C. Ok, vi har kommet til denne nå. Vi skal finne medelverdien av den. Det betyr vi skal finne den. 4 stykker, ok? Tar den første. Medelverdien av den. 18. 2 ganger 18. 36. Ok. Medelverdien av x pluss w er 30. 2 ganger 30, 60. Kan vi finne, hva kan vi finne da? Vi skal finne den, ikke sant? 4, og det blir 36 pluss 60, bøl del på 4. 96 del på den, og det blir 20, 80. 4 ganger 4, 16. Så det er 24. Den løsbar. Den løser. Nice. Hva med nummer 2? Vi må gjøre den også da. Vi kan ikke bare si bye bye til spørsmålet. X, U. Hvis vi bruker den, vi har X, W. 24. Sånn. Da får vi for x, w, vi kan skrive som 24 pluss den da. 24 pluss 2 ganger den. Dere ser, vi vet ikke den da. Den er spørsmål til tegn, vi kan ikke løse den. Ok.
De kan komme, de kan være 10, det kan være 20, varierer. Så svaret A. Alright. Vi går til neste. Det er en parallelogram. Hva vi har? Vi kan anta denne som A, B, C, vinkel C og vinkel D. Vi skal finne A. Alright. Vi begynner med en gang. Hvis den er parallelogram, det betyr den er parallel med den, og den er parallel med den da. Okay. Så vinkelen B. B er 116 grader. 116. Så vinkelen, vi skal finne A, ikke sant? Så A, hvis du fortsetter slik, her blir det også B da. Så det betyr A pluss B skal være 180. Da får vi A 64 grader. Den løser. Hva med nummer to? C er 64. Hvis du fortsetter denne linjen da, så denne linjen akkurat blir samme som A da. Den er lik A. Så den er A 64 allerede gir svaret. Så det blir svaret D da. Neste, please. Alright, vi har kommet hit. Vi skal finne X. Bruker 1. U 300, hva skjer da? 400, 300. Da får vi 1, så vi får x 400. Vi skal finne x, ikke sant? Så den er løsbar. Den løser. Nummer 2. Vi har den som er 700. Og fra her vi får hva får vi da? Vi får x delt på u er lik 400 delt på 3. For sikkerhets skyld vi kan skrive som 4k delt på 3k da. Så det betyr x er 4k. 4k pluss 3k er 700. Da får vi 7k 700. K er 100. Og vi skal finne x. X er 4k. 4 ganger 100, da får vi 4 da. 400. Den er også løser. De to løser hverandre, ikke sant? Hver for seg. Svaret er det. Vi går til neste og siste spørsmål. Vi har kommet til 28, og vi skal finne hvilken den representerer da. Kan være enten addition, subtraction, multiplikasjon eller division. Det vil si, den skal være en av dem da. Addition, subtraction, multiplikasjon eller division. Hvilken av dem vi skal nå finne da? Den første er 1. Vi har x. Pass på den her da, for alle x-verdiene. Det vil si, du skal prøve forskjellige x'er hele tiden, du skal få samme ting. Den operasjonen da. Her hva kan vi se? Vi ser at hvis min subtraction det går her. Fordi x minus 0 du får x. Også addition også går her da. X pluss 0 du får x her. Hele tiden. For alle x-verdiene du får den. Derfor du har to muligheter. Den løser ikke. Vi kan nå gå til andre mulighet.
Hva blir den? Vi har ex. Den skal være lik null. Okay. For alle x-verdiene. Okay. For eksempel, hvis du velger x er lik null, da får du addition, subtraction, multiplikasyon. Okay. Men hvis du sier x skal være 1 da den må gjelde også da. Ikke bare for null. Alright. Fra her, hva får vi da? Hvis denne addition, det skulle være 2x. Så addition, det går ikke. Multiplikasyon, sånn, det går ikke heller. Det skulle være som x i annen. Division, hvis det var division, du skulle få 1 her. Så det eneste som man kan få her er minus. Det vil si subtraction. For eksempel, du kan ha x 0. Du får 0, det stemmer. Eller du kan ha 1, det blir 1, så det blir 0 hele tiden da. 2, du får 0. Minus 2, minus 2, hva blir den da? Minus 2 pluss 2, da blir 0 igjen da. Stemmer. Så fra den andre vi får subtraction hele tiden da. Fordi du skal ikke bare tenke på et x-verdi som er x. X er lik 0, da får du tre muligheter for første. Men den skal gjelde for alle x'er. Ok, alle x'er, da du skal få denne resultat hele tiden. Så derfor svaret er den løser. Så svaret er B. Ok, vi er ferdig. Takk for meg. Ha det bra.